Baby av Birgitte Isidore Garthus. Hallo? Kristian, hører du meg? Hallo? Kristian? Helvetes telefon, nå går batteriet ut. Hallo? Er noen her? Kutt! Perfekt! Anne, det her blir så tøft! Og Jon, du er den fødte stalker. Ja, jeg er jo det. Kult at vi fant dette nedlagte parkeringshuset. Midt i blinken for oss å filme i. Vi må vinne. Det blir så jævlig creepy. Eller kanskje det har vært bedre med zombier? Kutt ut av, det her blir dritbra! Men da har vi bare etterarbeidet igjen da, dere. Hvis dere kommer hjem til meg i morgen tidlig klokka 9, vi trenger vel ikke mer enn et par timer. Og så leverer vi det på skolen klokka 12. Ok. Jon, har du laget den der ekle musikken vi skulle legge på slutten? Ja, jeg mailer den senere i kveld. Tenkte å stikke innom byen en tur først. Er det noen som er med? Gjerne, jeg er med. Anne? Jeg sa til mamma at hun kunne hente meg her, men... Men? Ingenting. Jeg fikk bare en guffen følelse. Ja, skal vi vente sammen med deg, eller? Neida. Det går bra. Bare gå, dok. Kan jeg sitte bak på deg, Jon? Ja, ja, hopp på. Husk i morgen, klokka 9 hos Therese. Ja, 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 gå nå. Ivrig etter å bli kvitt oss, eller? Innmari, stikk. Ha det bra, du også. Mamma? Anne? Endelig. Jeg kan dessverre ikke komme likevel. Hæ? Hvorfor ikke? Du, vi ble enige om at du skulle hente meg her før klokka 8. Ja, jeg vet det, jenta mi, men det er tante Siri. Herregud, hun er helt forstyrret. Hun hyler og skriker. Hun sier at babyen hun bærer på er en djevelunge. Hæ? Hun har klikket helt. Jeg er nødt til å dra til henne. Herregud! Hvor er hun? Hun er lagt inn på akutten. Jeg må dra med en gang. Ja, selvfølgelig må du det. Stakkars tante. Men du, hva skal jeg komme hjem? Kan du ikke ta følge med Therese og Jon? Ja, men de dro jo akkurat siden jeg sa at du skulle hente meg. Ah. Ja, nå må jeg gå hjem alene i mørket. Nei, ring Therese. Be dem vente på deg. Åh, jeg er lei for det, jenta mi. Det går bra. Ta telefonen da, Therese. Åh! Hva var det? Hallo? Er det noen her? Hei, Therese. Hei. Hei. Hvor er dere? Ved kiosken. Har du kommet deg hjem? Nei, mamma måtte på sykehus og hjelpe tanta mi. Er det du og Jon som tuller med meg? Tulle? Hva mener du? Jeg hørte barnegråt i parkeringshuset i stad, men det er ingen biler her. Er dere som tulle? Selvfølgelig ikke. Ja, men så hvorfor hørte de barnegråt? Det vet vel ikke jeg. Vi kommer og møter deg. Ja, gjør det. Jeg går ut igjen nå, og så skynder jeg meg nedover mot byen. Du sa kiosken, ikke sant? Ja. Er du redd? Litt. Kom fort da. Hei! Er det noen her? Hallo! Svar da! Tenk om det er noen som er gått ifra en unge. Hallo? Det går ikke av! Det er for jævlig! Hva er det som har skjedd, Anne? Det går! Det er ikke mulig! Hva er ikke mulig? Ring politiet! Hvis
Så det du sier at du så et spedbarn, og det lå her i trappa bak døra? Ja. Hvor mange ganger må jeg fortelle at jeg hørte barnegråt, og så åpnet jeg døra, og der lå babyen søkkvåt i en blodpøl, og med illerøde øyne som stirret rett mot meg. Det så ut som det sprutet blod oppover veggen. Tror du jeg finner på ting, eller? Ser du ikke hvordan du skjelver? Men her er det altså hverken baby eller blodflekker. Hvordan forklarer du det? Det er vel din jobb å finne ut av. Jeg forstår at du er opprørt, men prøv å roe deg ned. Og dere fortalte at dere nettopp har laget en film til et skoleprosjekt. Men hva er det med saken å gjøre? Vennlig sitt her med Anne mens jeg konfererer med kollegaen min. Hun tror meg ikke. De sverger. Babyen så ut som den var besatt, og at den frydet seg over at de ble lukket til den. Jeg kødde ikke. Det var det jeg så. Ta det med ro. Vi tror på deg. Men jeg tror også det er lurt at vi lager en hyggeligere film neste gang. Ja, vi har holdt på alt for mye med denne trillen. Men det er ikke derfor jeg sier. En baby kan ikke bare dukke opp og så forsvinne av seg selv. Det var blod overalt. Hei, mamma. Hei. Hvordan går det med tante Siri? Hva er det med deg, jenta mi? Du ser ut som du har sett et spøkelse. Etterpå. Jeg vil høre. Da må vi sette oss, Anne. Jeg vet ikke hva som skjedde. Hun var helt ute av seg og bare gråt. Hun snakket om denne djevelungen hun bar på. Hun fikk sterke smerter. Fødselen ble satt i gang. Babyen klarte seg fint, men tante... Hæ? Hva med tante? Du, mamma, hvordan er det med tante? Fødselen ble for hard. Tante Siri er død. Nei, men hun kan ikke være død. Jeg er lei for det, Anne. Det er helt uforståelig. Stakkars tante. Så grusomt. Men hva skjer med babyen? Hun ligger i kuvøse. Vi må passe på henne. Men du, jenta mi... Det var noen ting du skulle fortelle meg. Nei, jeg vil ikke snakke om det her. Hvordan er babyen? Vi kan gå inn. Kom, vi går inn og ser på. Se. Du søv som en liten engel. Åh, hun er så fin. Hvordan er øynene? Øynene? Hun har vakre blå øyne. Akkurat som deg. Se. Hun våkner for å si hei. Nå skal du få se de asurblå øynene hennes. Se, er de ikke vakker? Asurblå? Ja, se. Men mamma, de er ikke blå. Mamma, de er akkurat som babyen i. Nei, men du ser da vel at de er blå? De er ikke blå. De er røde. Du har hørt Baby av Birgitte Isidore Garthus. De som var med: Anne, Ragne Grande, Jon, Knut Erik Engemoen, Therese, Mari Dahl Sæter, Helene Gjertrud Gynge, kvinnelig politibetjent Camilla Frey. Komponist Martin Horntvedt, dramaturg Gunnhild Nymoen, produsent Mette Sapiro, lyd Hilde Rolfsnes, regi Steinar Bertelsen.